Hva jeg vil si om filmen? Den gjennomgående fortellingen om at vi ikke har råd til ting, den er ikke helt sann. Grunnen til at vi i staten ikke har råd til velferd, det er fordi, fordi systemet gjør at noen må tjene veldig mye. Finanskrisen har vært en av de store gjennomgangstemaene på Dagsrevyen siden 2008. Finanskrisen og deretter eurokrisen og gjeldskrisen blir brukt som argument for å kutte offentlige budsjetter verden over, og også i Norge. Når man hører om finanskrisen på TV, så er det ofte økonomer fra banker som forteller en veldig enkel historie. En historie om at vi har brukt for mye, vi har levd over evne, vært uansvarlige. Det er egentlig akkurat den samme historien som fortelles i TV-programmet Luksusfellen. Og da vet vi at hvis man befinner seg i en sånn situasjon, så er det eneste man kan gjøre å kutte i budsjettet, og så holde seg til budsjett. Det kan på mange måter virke som at verdens statsledere også har sett Luksusfellen, for det er akkurat det de har gjort. Men samtidig som offentlige budsjetter kuttes til beinet, så finnes det dem som har enda mer nå enn de hadde før krisen. Det har aldri funnet så mange millionærer som vi har i dag. Hvis man drister seg til å gå bak økonomene sin enkle fortelling, så ser vi fort en helt annen historie. For det er sånn at mens produktiviteten i samfunnet har økt, altså hvor mye vi klarer å produsere, hvor mange verdier vi produserer når vi jobber, men samtidig så har lønna blitt hengende etter. På en annen måte så kan vi si sånn at lønnsandelen i samfunnet har gått ned. I praksis vil det si at en stadig større del av felleskaka forsvinner til dem som eier arbeidsplassene. Tidligere så var det denne delen som forsvant, mens nå så må vi ta med nesten halve kaka før kaka kan fordeles til vanlige folk. Denne nye ordningen med å betale mindre lønn, den synes rikingen var en kjempegod idé. Men det er helt til man innser at dem som man gir lønn til, er også de samme som skal kjøpe produktene. Denne knipen, den valgte rikingen å løse ved å låne ut penger. Fordi når du låner penger til folk, så kan de plutselig kjøpe mye mer. Både til enkeltpersoner i USA og i Hellas, men også til små kommuner i Nord-Norge, ble det gitt ut enorme lån. Problemet med lån er jo at det er penger man ikke har. Og i ganske mange tilfeller også for penger som banken heller ikke hadde. Å gi ut lån til folk sånn at de skal kjøpe dine varer, skaper egentlig ingen verdi. Og hele systemet, det kollapsa under finanskrisen. Mens regningen for finanskrisen, den er det vanlige folk over hele verden som betaler. Og sånn burde det ikke være. Craziness.